Kom igjen, Randi, jeg må spille. En bussjåfør, en bussjåfør. Det en mann med godt humør. Kom igjen, synger dere. Og har han ikke godt humør, så han ingen bussjåfør. En bussjåfør, en bussjåfør. Det en mann med godt humør. På disse turene våre, som jeg håper og tror skal bli en veldig hyggelig tradisjon, så det to ting som står i fokus. Det trim og integrering. Eller trimigrering, som jeg valgte å kalle det. I den forbindelse så har vi lagd en liten pakke til dere. En trimigreringspakke. Hvis du tar to der. Jeg ikke veldig glad i snå. Opp med humøret nå, da. Du vil ikke at den spretne ungpinke kroppen din skal drukne i valker og fett? Ja da! En bussjåfør! En bussjåfør, Randi! Han en mann!